Ja, nei, det jeg ville si, det at vi bussjåfører, det ikke bare å kjøre buss, vi har jo litt andre roller i samfunnet, om man skal kalle det det. Jeg husker spesielt en historie som kjørte på Hellemyr, dette her mange år siden. Men da kommer det inn en jente som jeg har hatt med mange ganger, og hun var litt sånn gretten og sur. Så spør jeg nå, hva er det som er galt? Nei, hun, det var liksom matte. Hun, det var noe med matten og skolen og alt dette her, og hun syntes ikke det var noe greit. Hun sier, hva er det for noe? Ja, bare brøkregning. Og tilfeldigvis så har jeg litt grann peiling på brøkregning, så jeg sa det til henne, vi kommer på Hellemyr, så skal jeg lære deg det. Og vi kom opp der, og vi satte oss ned og hun opp med bøkene, og i løpet av 10 minutter så hadde jeg forklart hvordan det virker med brøkregning, og så sier hun plutselig, å, er det sånn det virker? Og hun gikk happy ut av bussen, og jeg tenkte ikke noe mer over den saken før det gikk ei stund. Og så en dag så sto det ei dame ut forbi, og så lurte hun på om jeg heter Tor, og det gjorde jeg. Og da tenkte jeg, uff, nå har jeg gjort for noe galt. Men det hun ville, det var det at hun kom med en blomst, og så sa det at nå hadde dattera blitt mye, mye flinkere i matte, og syntes matte var moro. Så liksom, det hjelper å hjelpe folk litt grann sånn. Så jeg syns det var litt grann en artig historie å få med seg.